Ja, hei, jeg heter Jon Ivar Nygaard. Jeg ordfører i Fredrikstad kommune. For meg Fredrikstad en vakker by med en flott beliggenhet og med en rik historie. Vi feiret jo 450-årsjubileumet vårt i fjor. Og så vi en attraktiv by. Vi ble kåret til Norges mest attraktive by 2017, og også årets sentrum for 2017. Så det en by hvor mange ønsker å flytte til, og som har god vekst. Jeg vil si at jeg patriot, ja. Jeg opptatt av lokalsamfunnet mitt, jeg opptatt av Fredrikstad. I Fredrikstad veldig mange opptatt av fotball. Det har ikke gått så bra de siste årene, men folk har troa for det, og stiller opp på kamp, og veldig patrioter i forhold til laga sine, og selvfølgelig i forhold til lokalsamfunnet sine. Jeg vil si at beliggenheten knyttet til havet, nærhet til havet, Gamlebyen, de fremste kvalitetene vi har. Og så har vi veldig mange gode bomiljøer, både nær sentrum, men også et lite stykke rundt sentrum. Ja, vi har gode bomiljøer på østsiden, hvor vi har nye prosjekter som på gang. Det skal bygges tett på sentrum på andre steder rundt byen vår, så det veldig mange boligprosjekter i Fredrikstad i de årene som kommer. Ja, jeg synes jo, hvis vi kan snakke litt mer om østsiden, så jo Gamlebyen og det området veldig unikt. Vi har da også utviklet noe som heter aktivitetsbyen Gamle Fredrikstad, med golfpark, med minigolfanlegg, med fullskala golfanlegg, med ridesenter etterhvert, med bueskytteanlegg og masse aktiviteter som skjer på den delen i den delen av byen vår. Og så det et fantastisk flott område som også kommunen satser på østsiden av elva.